Ekstrem islamisme og høyreekstremisme forventes fortsatt å utgjøre de største terrortruslene mot Norge i 2021. På slutten av fjoråret så ble trusselen fra ekstreme islamister skjerpet i Norge. Bakgrunnen var økt spenning mellom ytringsfrihet og det mange muslimer opplever som krenkelser av islam. Hvorvidt den skjerpede trusselen vil vedvare, tilspisse seg eller avta gjennom 2021, avhenger av flere forhold. Et forhold er hvorvidt islam og innvandringsfientlige grupper vil fortsette å gjennomføre handlinger som kan oppleves som krenkende for muslimer, og hvorledes ekstreme islamister vil respondere. Et annet forhold er hendelser som styrker forestillingen om at Vesten er i krig mot islam. Dette kan for eksempel være norsk militær tilstedeværelse i muslimske land. Økt spenning i Europa kan også påvirke trusselen i Norge. Vi forventer flere radikaliserte til høyreekstremisme i 2021. Blant høyreekstreme er det en grunnleggende idé om at den hvite rase og kultur er i ferd med å gå under. Denne ideen har større appell enn tidligere. Vi ser at både fysiske grupper og digitale plattformer er viktige arenaer for radikalisering. På nett vil det fortsatt være transnasjonale lukkede grupper der det oppfordres til terror. Samtidig finnes det også flere plattformer som er åpent tilgjengelige, der enkelte er samlingssteder for en voldelig høyreekstrem motkultur. Her deles det propaganda og kommuniseres anonymt. Høyreekstrem ideologi iblandes memer, humor, klipp fra dataspill og konspirasjonsteorier. Ekstremisme, forkledd som humor, bidrar til å ufarliggjøre budskapet, der enkelte kan inspireres til å begå terror. Vi ser også at terrorister inspirerer hverandre. For eksempel så vi at angrepet på New Zealand i 2019 skapte en kjedereaksjon av angrep, blant annet i Norge.